Et annet produkt fra AlphaCare er denne maskinen her, som heter Indiba. Hva gjør den, Geir? Det er en radiofrekvensbehandling, så den reparerer cellene raskere. Så hvis du for eksempel har en strekkskade, så er det dette her som gjøres? Ja, da bruker vi denne her, og den kan vi bruke både akutt og også litt senere i forløpet. Ikke så vanlig å ha Indiba-apparater i Norge, men det er veldig vanlig sydover i Europa. Og det er klart, når Juventus, Barcelona også bruker det, så bruker vi også det i Lillestrøm. Er det mulig å si noe hvor fortere en skade, hvor mye fortere en skade blir leget ved å bruke denne maskinen her? Det er vanskelig å si akkurat hvor mye fortere det går, men at det redder både treninger og kamper, det er det ikke tvil om. At det går, restitusjonsprosessen går kjappere. Kan vi høre med Pål André Helland, som ligger her nå og får behandling. Er det så noe du har prøvd tidligere, og har det fungert, Pål? Ja, det er helt nytt for meg. Hva skal jeg si? Man er jo nysgjerrig på hvordan det funker, men jeg vil jo tro at sånn som Geir sier, når klubber som Juventus og Barcelona gjør det, så de kaster jo ikke vekk tid på noe som ikke har noe nytte. Så det er jo helt klart veldig spennende å bruke i restitusjonsfasen.